Ja, løp da. Vet du hvor mye du får i måneden, eller? Bernardo Silva. Smart stop. Det var deilig 20-søps rett inn i nedpass. Patrick Asala og seier. Nå er det 20-søps da. Folk, jeg skal gitt til 50 på at jeg vant da. Da skal jeg ha 70-søps da.